Øving 6, oppgave 3D. Det her var den leitebrønnoppgaven der vi var ansatt I Norske Shell og skal finne ut mengden I 10 leitebrønner, mengden olje. Og der vi har definert den stokastiske variabelen M som en mengden olje funnet, og der vi antar at denne stokastiske variabelen M for Marius normalfordelt med en forventning på 1000 millioner oljefat og et standardavvik på 200. Millioner oljefat. Shell har totalt 10 oljebrønner, slik at den totale mengden olje som Shell finner, det summen av mengden I hver enkelt av disse 10 oljebrønner. Så oppgaven I oppgave D å finne forventninger til den totale mengden olje I alle 10 brønnene, og variasjon, altså usikkerheten, spredningen om du vil, til den totale mengden olje I de 10 brønnene. Måten vi gjør det på følgende. Vi bruker da at forventningen til den totale mengden olje, og så bruker vi det som var oppgitt, at M2 I oppgaven, det var jo ingenting annet enn M1 pluss M2 og så videre opp til 10. Slik at den M2-en her, den altså ingenting annet enn forventningen av første eller mengden I første leitebrønn, pluss mengden I andre leitebrønn, og helt opp til 10. Og når vi bruker formelsamlingen, og slår opp på side 37 I formelsamlingen, så ser vi at regnereglene for forventning av stokastiske variabler, og en linjær kombinasjon av sådanne, det at forventning av x pluss y, det ingenting annet enn forventning av x pluss forventning av y. Altså at den e-operatoren her, om du vil, virker bare på de stokastiske variablene, og hvis det her m1 pluss m2, så blir e av m1 pluss m2 ingenting annet enn e av m1 pluss e av m2. Når vi bruker det, så ser vi at da blir e av m1 der, og e av m2 helt opp til 10, Og vi har altså 10 brønner, så det blir 10 forventning av en enkelt brønn. Og antall millioner oljefat forventet I en enkelt brønn var oppgitt I oppgaven til å være 1000. Dette for en enkelt brønn. Og når vi da har 10 sånne, så blir det bare 10 ganger 10.000, altså 10.000 millioner oljefat. Forventet totalmengde som Shell har fått I de 10 oljebrønner. Når vi I neste omgang skal regne ut den tilsvarende størrelsen, men variansen for M2, da gjør vi det på en analog måte, men den litt mer komplisert av følgende grunn. At om vi slår opp I formelsamlingen på side 44, så ser vi at variasjonen av en linjær kombinasjon for variansen, det ikke bare variansen av den ene pluss variansen av den andre, men også et kovariansledd, et såkalt kryssledd. Så dette kryssleddet der nå, det ganske kompliserende. Men, fordi at vi per antagelse I oppgaven har uavhengige brønner, Så siden x og y da, eller m1 og m2 om du vil, uavhengig, så blir det her borte, altså det kovariansleddet blir null. Og vi står igjen bare med disse to her. Og med det friskne minnet, så ser vi at variansen til totalmengden, da satt vi inn for m2 her, inn I variansen, som bare m1 pluss m2 helt opp til 10, Og så bruker vi den formelen som vi nettopp så på side 44 som formelsamlingen, og det faktum at brønnene var per antagelse uavhengig, så blir det her bare variansen av den ene pluss variansen av den andre, og helt opp til 10. Altså 10 ganger variansen til en enkelt brønn. Men variansen til en enkelt brønn, det var jo ingenting annet enn 200 I andre, altså sigma I andre. Slik at da den totale variansen til den totale variansen for den totale mengden, det da bare 10 ganger variansen til en enkelt brønn,
200 andre, altså 400 000. Så skulle vi til slutt finne sannsynligheten for at den totale mengden olje ligger mellom 9000 og 11000. Og da skal vi også bruke oss av det faktum at MTOT er da også en normalfordeling. Slik at MTOT, vi vet at hver enkelt av M-ene, hver enkelt av disse her, de er normalfordelt. Da vil også summen være av den her være normalfordelt. Og hvis vi bruker det faktum, og også prøver å illustrere det her, at la oss si at den M-tot har følgende fordeling. Og da ser vi det at den har en forventning på 10.000. Og M-tot har, og det vi spør etter da, det er hva er sannsynligheten for at vi ligger mellom 9.000 og 11.000 på M-tot. Så vi burde egentlig skrive M-tot her, burde vi skrive. Og M-tot. Og da ser vi det, at sannsynligheten for at det ligger mellom 9000 og 11000, det er lik, samme som å ta hele arealet der fra 11000 og ned, og trekke fra arealet fra 9000 og nedover. Det vi da står igjen med, hvis vi trekker dette minus dette, da står vi igjen med dette. Med andre ord. Sannsynligheten P for at den totale oljemengden M ligger mellom 9000 og 11000, det er det samme som å ta den totale oljemengden fra 11000 og nedover, minus 9000 og nedover i henhold til figuren. Og da må vi bare standardisere M-tot på vanlig måte, og det er viktig å huske på da, at siden det er M-tot vi skal standardisere, så er det altså my-tot eller M-tot som skal inn der. Og det er jo 10.000 for M-tot, og sigman, altså standardavviket for M-tot, det er jo 2/4 av den her, og 2/4 av 400.000 er 6.32. Og da ser vi at vi tar da altså 9000 minus 10000 som er forventninga til den totale mengden, delt på standardavviket til den totale mengden som er 6.32. Og da kommer vi i Z-verden, og da får vi altså Z-tot, om du vil, minus den andre, så får en negativ argument i Z. Men det vet vi hvordan vi håndterer, for en negativ argument i Z-en, det er ingenting annet enn en minus det positive argumentet. Og da får vi altså to sånne g-er, de er faktisk like da, så vi får 2 ganger g av 1,58, slår opp i en tabell og får 0,9429, og totalsvaret blir 88%.